Herje, hva har vi funnet på i dag? Brødrene Hofstad på tur, vet du. Det er jo fin vær. Ja, det er det. Og hvor er vi igjen? Ja, nei, nå har vi tatt oss en tur nede i Bjørga, da. Vi er nå bakom oss der. Ja. Men Joar, vet du at Verdal kommune har ca. 10 kilometer med strandlinje? Nei, det hørtes mye ut, ja. Og kommunen er ikke mer enn noen få hundre meter ute i vattnet, som du ser bortom oss en... Ja, ser. Ja. Ja. Det er jo ikke noe store sjanser for det er noe mye øye, det da. Nei, nei, det er sant. Men vet du, vi har en. Ja. Vi har faktisk en øye i Verdalen. Saltvannsøy. Saltvannsøy. Ja. Den kalles da på folkemunnet for skjære. Ja, det var noe... intuitivt. Ja, men du kan bare se på kortet her, du. Ja. Ja. Du ser ikke, da. Ikke ennå. Nei, men ta og se på dere kortet her. Nå ser du. Der, ja. Der har vi. Ja, der har vi. Ja. Og den... den ligger jo da sånn rett ned for Skjemsfjæra, som er bakom deg der. Ja, akkurat. Og dit må vi jo. Ja, vi må det hvis vi kommer fram. Ja. Vi har brukt 10 minutter nå på 50 meter. Ja, og vi har oppdaget at det går ikke akkurat noen vei til skjæret. Ja. Nei, for en sti. Nå, hva du mener nå? Nå har vi vandret i hvert fall en halvtime. Det var jo litt krattått selvfølgelig, men det gikk jo det. Og klør, tistil og benjoto. Nei, det var jungel, ja. Men nå har vi jo øya bak oss her da. Og glatt, ja. I følge kartverket sin kart, så er øya 60 meter lang. Aha. Og 30 meter bred. Men du skjønner det at dem som i kartverket, de har ikke virer og mål, dem selv. Nei, de har ikke det, nei. Nei, det ser ikke ut som det, nei. Nei, men du ser en annen ting. Ja, det... Mm. Det er innlagt strøm. Ja, vi må dit og teste og se om de har fått på noe lys. Ja. Ja, for strømledningen er noe, den, ja. Ja, den er det. Det... Hva er det? Vi retter og... Jeg har jo sko til sånt da. Ja, ser du? Hypermoderne sko, ja. Ja. I motsetning til meg som har noen gamle stavler. Ja. Som kanskje ikke er kjett en gang. Og nå er vi jo midt imellom flo og fjæra vi da, sånn sett da. Ja. Men det var jo ikke noe særlig sandstrand, da. Det er noe blautlære, så det holder. Ja. Og bakom andre veien, så har vi... Fleskhus. Ja. Trones. Ja. Skjem. Ja. Og er det dere som er Skjemgården som er igjen? Det er Skjemgården. Ah, akkurat. Ja. Og så har vi Nordskage. Ja. Og det vi går ned i nå... Det er Bjørga fuglefredningsområde. Så her er det noe utsøkt på noe fugler. Velkommen til skjæret. Takk, takk. Verdals eneste saltvannsøy. Ja. 2 meter over havet står det egentlig på kartet, og det er jo ikke alldeles rett heller. Men... Nei, det er noe vel 4 antagelig. Ja. Når du ser på berg. Men det er litt avhengig av hvor du måler igjen fra vattnet. Ja. Det er jo flo av fjæra, altså. Og det er jo det som er litt synd, at vi har ikke kommet utover på flo. Nei. Men, da er det litt for bløtt. Men da, det har vært litt mer som i øy. Nå er det vel nesten fastland. Det er jo i øy per definisjon. Ja. Ja. Ja, og nå har vi kommet på, hva vi skal si, vestsida. Vestenden, ja. Ja. Det var
var ikke 60 meter, nei. Ja, vet jeg ikke. Men her er det vel det eneste som ser ut som moderne ut på en. Jaha. Livsfarlig kraftledning, 4 meter over høyvann. Ja. Ja, så de er jo redde for at storbåtene skal liksom drive og... Ja, og seil innover fjæra. Ja. For det er jo sannsynlig. Ja. men sannheten er da, at det var faktisk en seilbåt, har vi fått fortelle oss, som ble tatt av styggværet, og som ble bare lempa innover her. Jaha. Og masta tok opp under høyspentkabelen. Jaha. Og det har vist gnesta bra i stund. Jeg hoppet på sjøen, han som var oppe i den båten. Så, men at storbåtene prøver seg inn på fjæra her, altså hvis du snur deg og kikker utover fjorden her, så ser du at det er jo fjæra enda 100 meter utover. Ja, men hva skal de innover her etter? Ja, nettopp. Så det står et skilt her. Ja. Du. Jaha. Ja, det er en livsfarlig kraftskilt. Det ene står 4 meter over høyvann. Andre skiltet står det 5 meter. Da har vi funnet cashen, og vi har vært rundt på hele øya. Ja. Og det tar vel... Bruker de ikke å måle sånne øyer med hvor lang tid de jogger rundt dem? Ja. Vi må bruke en time. Det er jo litt spesielt terreng å jogge i da. Ja. Nei, den var jo større enn vi trodde, da. Ja, må du se. Den er jo kanskje ikke 60 meter, det tror jeg fortsatt ikke på, men det er kanskje ikke så langt unna der. Men fant vi bryteren eller stekkontaktene? Nei, vi har ikke noen stekkontakter for dere. Men det er ganske mye gjenviks og mye tre her. Ja, det er jo. Dere må da snart unna å ta. Så ikke jeg tar opp under høyspenten. Og da gjenstår bare én ting. Jaha. Og det å komme seg tilbake til sivilisasjonen. Og det er lettere sagt enn gjort. Ja, vi har sett noen svaberg som det går an å ligge og sole seg på, som det sikkert er fint å ligge på. Ja. Vi har ikke sett en eneste fugl. Nei, ikke. Jo, vi så vel en som var ute i vattnet. Ja. Så, men han for når han så noe som han ikke kjente igjen. Så fuglefredningsområdet, nå betyr det at det er fred for fuglen. Ja, ja. Og det er like greit. Ja, det var for så vidt. Ja, nei, men da må vi se om vi finner hjem. Ja. Du, jeg ser noen spesielle farer. Er det det? Hva er verden i... Det er ikke en Loch Ness-monstre. Nå er vi opp og gått. Ja, det er litt godt å se, egentlig. Det er for å se det... Det er jo... Men du får se fra hvis du finner ut det, da. Ja. Ja. Jeg tror jeg har funnet svaret. Ok. Vi må vel ta tilbake det med at det er ikke noen fugler her. Ja. For det er noen som fyrer og går. Det er en gjemmer seg bak en sten. Da er det helt til høyre nå. Ja, det er det. Ja da. Men hvis jeg står rolig lenger nå, så søkker jeg ned gjennom leiret. Ja. Nå tar vi litt løpetrening, det er jo løpesko. Ja, det er det. Ja.